Jeg heter Christian Thun Christensen, kommer fra Skrautvål og går for Skrautvål IL og Team Valdresski. Hvor lenge har du drivet med skiskytting, Christian? Nei, jeg har drivet med skiskytting siden jeg var 8 år, så det begynner å bli en god del år nå. Ja, hvor gammel du? Jeg 17 år. Kan du fortelle om hvor du som skiskytter akkurat nå? Nei, nå har jeg kommet meg ganske langt. Jeg kommer til junior og går i 18-årsklasse. Trenet en god del timer av året, rundt 600 timer. Og, ja. Spennende mye timer. Ja, det er ganske mye, men det må til nå når man begynner å bli så gammel. Kristian, jeg har kjent deg noen år, og fulltidsutøveren, det er vel så tett opp til der du er. Du trener helger og hverdager og hele året. Har du noe annet du driver med? Nei, det blir egentlig mest skyting, fordi at det tar veldig mye tid, og hvis den skal bli god, så må den bruke veldig mye tid på, og da har jeg ikke tid til så veldig mye annet. Hva skal du gjøre videre? Nei, jeg har slettet litt med at det har gått litt for sakte, men så har det skøtet bra, så jeg håper at det løsner litt i år, at det går mye fortere i år. Mål for Christian Thun Christensen som skiskytter? Nei, det å komme inn på landslag og kanskje ta medalje i OL eller VM. Det hadde vært artig. Christian Thun Christensen, han har vokst opp nede i skolen her og gått opp i skianlegget siden han var smågutt. Kan du si litt om utviklingen hans? Ja, nei, det har vært veldig, veldig god utvikling. Han har tatt tak i dette her små steget hele veien, og nå er han kalle enkelt nikka om blant de aller, aller beste i sin klasse i landet, så det er jo veldig artig å se for en som syns noe om denne sporten her. Vegard, hva skal vi si om Christian Thun Christensen? Jo, han er veldig spennende utover han. Han ja, har trent den i 1,5 år nå, så begynner å kjenne den godt. Han jobber på en veldig god måte, spesielt skytemessig er han veldig sterk. Og så blir han bare bedre og bedre fysisk og teknisk, så han har nok mange spennende år fremover, altså. Absolutt.